Kan et menneske kjeipa et anna menneske? Leist kjeipa et menneske ifri gode? Nei, det kan det ikkje. Til jeg skriva stendur i Salma 49, vers 6. They that trust in their wealth and boast themselves in the multitude of their riches, none of them can by any means redeem his brother, nor give to God a ransom til et løysegjald for him. For the redemption of their soul is precious, and it ceaseth forever. Sær du, ongin av tøym kan vi nøkron mittlun, eller av nekran hot, leiskjeipa braursvin, etla djeva til Guds og et løysegjald fyrir han, kvønn fyrir braursvin. Ongin av okkur kan leiskjeipa braursvin. Til leiskjeipingen av torra salun dyrabær, eller kostnaversjon, eller dyrabær. Ja, dyrabær, til sal dyrabær, og ikke menneska av gjør kan leiskjeipa et annan menneska. Det vil si at et menneska mer verst enn et annan menneska. Jeg kan ikke på nekra måte leiskjeipa til eller til meg. Hva kan så leiskjeipa okkon? Jo, skriva stendur i 4 Petrus brevet, kapittel 8, fra vers 16. And if ye call on the Father, who without respect of persons judgeth according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear. For as much as ye know that ye were not redeemed, leiskjeipt, with corruptible things, as silver and gold, from your vain conversation received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ. Vi var ikke leiskjeipt vi forgångelig lutun, så som silver eller gudle. Først du av tog at gudl det a gjør som kanskje øyna minst forgångelig, gudl forgångst ikkje, av öllum jæriskun lutum. Og vi var ikkje leiskjeipt vi forgångelig lutum, stendur her. Corruptible things as silver and gold. Ja, men, var god ikkje av til at gudl ikkje forgångelig? Nei, men det at gudl av seg gjør, det forgångst øyna fyrr. Det skal brennast opp. Men det som hever leiskjeipt okkun, til Jesu dyrabæra blau. Halleluja. As of a lamb without blemish and without spot. Hvat så sérstakt vi Jesu blaue? Hvat, Jesus ikkje bare mevor? Hvordan kan hansara blau kjeipa okkun? Vi sa til Johan at onge menneske kan leiskjeipa et anna menneske. Til og dyrabart stå her. Men så løser vi her i 4 Petrus brev, at vi leiskjeipt vi Jesu dyrabæra blaue. Og igjen Jesu blau nå dyrabart til at kjeipa okkun, leis fyrir gode. Ja, det Forst du kvoi? Tog Jesu blau Guds blau. Det tog. Gjerningar apostlana 20, 28. Take heed therefore unto yourselves, and to all the flock, over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood. The church of God, which God. He was utterly God, which he hath purchased with his own blood. Hvat Jesu blau Guds blau? Ja, det Ta Jesus kom, ta kom god. Og god, let sitt egna blau, til a leiskjeipa okkun, til hemmeligøyden ut i høyla. Tog Guds læran Jesu Kristi guddomleika, grunnleggjandi i kristnine. Hvis Jesus Kristus skaptur,
så han ikke god. God kan ikke skapast. God evig. Og til her vi kommer inn og lærerne om han tror øynige god, at han vil alltid være. Han vil alltid være at han tror øynige god. Det ikke sånn at hvis du først 8 milliarder år, så var bare feiren. Nei. Først du 8 milliarder år, så har du feiren, sonen og hele andan. Tar av alltid være tortrutjer. 4 Timotheus 3:16. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Ta Jesus kom, ta kom god. Annar personen tror øynehøydene. Han kom, god var given til kjennar og i kjøtenen ta Jesus kom. Johannes 8:8. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. Og i byrjanen vær året, der som ikke vær vi eller bløyv, eller gjørdist, nøy. Og i byrjanen, ta i to heve byrjanen av kvarjon, ja, av to som sast, av to som skapa. Av to som skapa. Det som han kommer til på en av veien, all things were made by him, det vil si at det fra okkara sjønarhottene, og i byrjanen, ja, men vi liv og i tog. Vi liv og i tog, og i fyrsten skapa i god, og i byrjanen skapa i god himmelen i hjørna. Og så stendet det fyrste dævor. Her har du byrjanen. Men ta i byrjanen vær, ta vær året langko. Til at året vær tja god, og året vær god. Legg mest til ståra dobbelt vi her. Hatt året som en personer til Jesus Kristus. Han vær god. Ja. 1. Johannes brev 5. 1. Johannes brev 5. This is he that came by water and blood, even Jesus Christ, and not by water only, but by water and blood. And it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is truth. For there are 3 that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these 3 are one. Færen, åre og halvjanten. Vi løser jo an at i byrjan var åre. Her står også åre vi står dobbelt ved. Og legg mest til det var Johannes apostel som skriver i Johannes evangeliet, og til han samme som skriver i 1. Johannes brev. Og han skriver Jesus som åre, han kallar han for åre. Vi står dobbelt ved. Halleluja. Tog jeg at det Jesus, personeren Jesus, ikke ta skriva i åre, men personeren Jesus Kristus. Og han en evig personer. Jesus Kristus en evig personer som kommet i kjøtenen. 1. Johannes 4. Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world. Hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. Og til hetta, han søtna parsten, Bibelen er Dal og Victor, hvis det kunne kallast Bibler, uteleta, såleis avduka der som de gnostiske, ariske, lorstene de at det avnokta at Jesus Kristus kommet i kjøtenen, tog anden som bor ut høymon, og en annar ande. Hver ande som jottar at Jesus Kristus kommet i kjøtenen, av gode. Jesus Kristus kommet. Han kommet. Sars du, ta Jesus kom, ta kom ikke bare Jesus.
Ta Jesus kom, ta kom Jesus Kristus. Han en personer. Det ikke så at han Jesus åren, og ta hele anden kom iver han, ta gjørdes han Jesus Kristus. Nei. Ta Jesus kom, ta kom Jesus Kristus. Han øyter Jesus Kristus til hans evige navn. Ta han kom i kjøtenen, ta kom Jesus Kristus. Jesus Kristus kommen. Ta Maria var vid baden, ta var badene som var gitt i henne møveløyve, Jesus Kristus, ikke bare Jesus. Når han øyder Jesus Kristus, og han kommen. Han kommen, sagt du, og han kom, så var han Jesus Kristus i himmelen. At han var kommen, så var han Jesus Kristus og gjør. Han goddomligur. Han god, andre personer og tru øynighetene. Det var ikke så at han gjørdes goddomligur at hele anden kom iver han. Nei, ta kom 3 personer og tru øynighetene iver annan person til at djeva noen kraft, til hele anden kraften og tru øynighetene. Han kom iver Jesus til at djeva noen kraft, så til at han skulle virka. Det tror jeg at holdt åren han virka i gjør det under. Ta kom hele anden iver han til det. Men åren hele anden var kommet iver han, så var han Jesus Kristus, andre personer og i tru øynighetene, god kommen ut kjøttet. Få ta inn i høttet. Det er grundleggjande. Amen. Simon og i templen. Ta Jesus Kristus var kommet i kjøttet. Han bær vittnesbord til at han sa Herrans Krist, ikke bare Son Guds, ikke bare Jesus, men han kallar han Herrans Krist. Det vil si at badne fikk navnet Jesus, og han var Herrans Kristus. Ta øysene, tog var han Jesus Kristus. Jeg skal vise deg da. And behold, vi leser i Lukas 2, vers 25. And behold, there was a man in Jerusalem, whose name was Simeon, and the same man was just and devout, waiting for the consolation of Israel, and the Holy Ghost was upon him. And it was revealed unto him by the Holy Ghost, that he should not see death before he had seen the Lord's Christ. Så at ta Jesus var kommet som lydebaten, ta var han Jesus Kristus. Han Jesus Kristus, og han kommen i kjøtenen. Han en av oss personer. Så at arierne og gnostikerne tar lærde til at Jesus var Guds tjenere. God lukka som fann han, adoptera han, tar vil du avnokta hans goddømløyga, tar vil du avnokta jomfruføyngina, at hele anden kom iver, Mario, og at God kom ur himnen, og føddest jøgnen Mario, og tar lærdu til at Jesus var bare Guds tjenare, og man var giten av hele anden, og man var verlig sånne Guds, så som Bibelen lærer, ta vil du da sette ive om. Og ta lærer du til at ta han ble døpter, ta kom the Christ pole, Kristus pelen, Kristus solan, ta kom Kristus anden iver han siatør, til noen falslæra, og ta gjørdest han Kristus. Og så ta han døye, ta for Kristus anden, Kristus pelen, evonen, og ta var han atter Jesus. Hadde det som du lærer. Tog særst du til i Bibelen Jadal, øyelig ofte at det stender tjenare, her som King James sier, soner. Jeg skal vise det her også. Bibelen Jadal, Gjerninger Apostlene 4:22. Høylega tjenare tøynun Jesus. Tar kalla han tjenare Guds. Tjenare, og her sier det, gjev tjenare tøynun vi ætlen dirvi at tala ordtut, vider tjenare Guds, og Jesus tjenare Guds. Det passar ikke.
Her stendur tjänarna tøynum Jesus. Hva sier King James? Acts 4:27. For of a truth against thy holy child, Jesus, thy holy child, det griske året som underliggjande her, det stendur tja Markus 4, ta Jesus grøyr og baden her stendur det året som stendur her, underliggjande som tutt til det samme året, det som her tutt til sonur og baden, det det samme året som brukt her. Men tar brøyta det allikevel til tjenare. Tar brøyta det til tjenare, men det sonur. Jesus Guds høyleie baden. Fægeren, God fæger hans fæger. Verliga. Ta Jesus kom, ta var han ikke gjiten av Josefe, han var gjiten av høyleie andanen. Så jeg skriver stendur til Lukas, kapittel 8, vers 35. Fra 34. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man? And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. Hon var vid baden av halka andanon. Høyle anden kom iver henne, eller oppå henne, og kraftens haksta skugga iver henne. Og ta høyle ting som skulle førast av henne skulle kallast sonur Guds. Matteus 8, vers 18. Now the birth of Jesus Christ, sagst du? The birth of Jesus Christ, minns du? Fyrst Johannes brev 4, hver ande som jottar at Jesus Kristus kommen i kjøtten. The birth of Jesus Christ. Det ikke bare the birth of Jesus Christ, was on this wise. When as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost. Hon var funnen vid baden av halgandan. Høyleie anden hei gjørst henne vid baden. Jesus var gjiten og i maurluve Mario av halgandan. Nu får jeg atter til Filippebrev 2. Fra vers 5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, hvis du i form Guds, så du i, hver form i nu? I menneskenslige form? Ikke i anglaforme? Ikke i djauraforme? Ikke i goddomlige forme? Hvis jeg i menneskenslige forme, så jeg menneske. Hvis Jesus var i forme Guds, så var han god. Og det kan han være. Og Thought it not robbery to be equal with God. Equal. Hva taler året equal om? Det taler om støv, rank. Heser equal, jauner. Det taler om rank. Det taler om støv. Det taler om hvor du hvor så høgt du oppe. At han helt ikke råd at være jauner vid god. Han var i form Guds, og han kom. Og helt ikke råd at være jauner vid god. Og at det taler om rank, at det equal, ja, men ta opp litt over skjei for jokken. But made himself of no reputation. Her avklærer han seg til plosset, til tignene, som han heier med han var i himmelen. Han gjør det seg selv av en omdøme,
og tog på seg tjeneramynd, took upon him the form of a servant, så at han brøtte seg, han lakka i seg, han kladde seg ur tui dörd og tui plossi han hei i himmelen, han knela nyer, han heik nyer, kom nyer til okkara, for jeg bjerg okkon. Took upon him the form of a servant, the form of, sagt du? Took upon him the form of a servant, and was made, var gjørdur, god feir, til heilig anden, gjørdi han in the likeness of men, han kom i mannaludje, du vet. And being found in fashion as a man, he humbled himself, and became obedient unto death, even the death of the cross. Ja. Han var i forme Guds, og helt ikke råan å være jaunur vi Gud. Sørst du? Han var jaunur vi Gud. Jeg får vise at han nok av vers 6 fullstendig arvesetut i Bibelen til Dal og Victor. Ja. Wherefore God also hath highly exalted him, and given him a name which is above every name. God litt han oppater, sørst du? That at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, and things in earth, and things under the earth. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, vi stauren L, han Herren, to the glory of God the Father. Halleluja. Takk og lov. Vi hittar på Bibelen tja Victor fyrst, Filippebrev 2, 6. Ta i han vær ans og god, rokna i han ta ikkje fyrir rån a vera jaun luidje Guds. Han var ans og. Ja, det ans og. Du varst, ans luika som. Det ikkje det samme som in the form of. Hvis du in the form of, så du god. Men her han bara, hesen bara ans og. Luika som han luikest. Jaun luike Guds. Hatt ikkje luika. Hatt ikkje luika. Hatt ikkje luika høgt. Han som hittar på Bibelen tja Dal, han som tar han vær i Guds mynd. Ikkje helt ta fyrir rån a vera gode luikur. Og han luktes gode. Luika som. Nei. Han vær god. Thought it not robbery to be equal with. Sagt du, hadde rang. Han sett og sitter og har sett Guds. Ja. Og rævur her. Halleluja. Første Johannes brev 5:20. And we know that the Son of God is come, and hath given us an understanding, that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son, Jesus Christ. Så sier han, this is the true God and eternal life. Hver god her? Til Jesus Kristus som god. Til hva det Tog at du teker alt ut av sørsta som stendur. We are in him that is true. Hatte god feir, him her. That we may know him that is true. Lesa domatur. And we know that the Son of God is come, and hath given us an understanding, that we may know him that is true. We may know him that is true, and we are in him that is true. Hver det him that is true? Til Jesus Kristus. Ja.
even in his Son, Jesus Christ. Så sier han, this is the true God. The true God is Jesus Christ. And eternal life. Han som hever sonen hever liv. Han som ikke hever Guds son hever ikke liv. Jesus god. Han god. Det hva han Så at jeg kan ikke kjøpe til. Du kan ikke kjøpe meg. Det en leiskjøping som altså en leiskjøp okkar sal, det så dyrebart, det vil si at det kostar så mykje. At om du åtti alt godlig, om du åtti alt godlig og silver i heimen, så hei det ikke vært nok. Ja, men så kunne du helt ikke lett til sjálvan. Det kostar i Jesu blod. Det kostar i Guds blod. Gjerningar Apostlene 20:28. To feed the church of God, which he hath purchased with his own blood. Guds blod Jesu blod. Jesu blod Guds blod. Det evet blod. Det Guds. Det kostar i Guds blod at kjeipa til og med leisan. At kjeipa okkar sal. Ja. Kjeipa okkar sal. Og vi lauser Jesu blod her i 4 Petrus brev 8. At vi leiskjøpt vi the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. Utan lyte og utan blett skulle lampe være. Og nå tar vi hitja i Exodus kapitel 12, lampe som de skulle slakta fyrstu påskjer i Gamla testamentet. Så sier God Herren så, God Fægir, han sier så, your lamb shall be without blemish, utan lyte, akkurat som Jesus. A male of the first year. Ja. You shall keep it up until the 14th day. Jesus var hilden til fyrstanda dag, gomtur. Halleluja. And they shall take of the blood and strike it on the 2 side posts and on the upper door post of the houses, wherein they shall eat it. Halleluja. Det okkara hjärsta. Vi skulle smyrja Jesu blod og okkara hjärsta. Det veri smurt okkom ta vi trygg på det. Ta du trust at Jesu blod uttalt fyrir te og Golgata krosse, og at det betalningur. Det det som God hever kjøpt til vi til Jesu blod. Du kan ikke betala sjálfur, jeg kan ikke betala for det, du kan ikke betala for meg. Det bæra Jesu dyrebæra blod, som kan endeløse okkom. Det betalningen, det det som God krever. God krever blod for blod. Ja, og ta i blod smurt på okkar hjärsta dyr. Så stendur det her, and the blood shall be to you for a token, som a tekin, upon the houses where ye are. And when I see the blood, I will pass over you. Ta han ser blaue, så løyper han okkon, han fer forboi. And the plague shall not be upon you to destroy you, when I smite the land of Egypt. Ta i dauma davo kjemur, ta løyper god til, og refsingen skal ikke rama til, plavan skal ikke rama til, tog at refsingen langt kommen ned i Jesus. Han har betalt. Halleluja. Således ver du rattvusgjørte vi Jesu blod, som vi leser her i Romerbrevet 5. For if, when we were enemies, we were reconciled to God by the death of his Son, much more being reconciled, we shall be saved by his life. Men i versen og stendur, much more than being now justified by his blood. Vi rattvusgjørt, vi hansara blod. Tog at hansara blod talar. Jesu blod talar det som han har gjort for okkur. Det talar betre enn blod Abels. Ta i Kain drep Abel, tar råpa i blod av Abel til Guds fra hjørne, og ta kravdi hevnd. Ta i Jesu blod smurt at he,
ta talar det det som Jesus gjørde, ta han gav sitt blod. God minnes det, God ser det. Deia sonarsunds av Golgata krosset, ta han tømte Guds vrøyeskal og tog alla heimsins synd, og drakk hana og bær hana borstur. Ta i du trust tog, ta veri Jesu blod smurst av det, og ta du rattvusgjørdur, gjørdur rattvuser. Jesu Kristi rattvuser vil tilrokna til her, du først hana som gavo, og du rattvusgjørdur, vi hans er blod. Halleluja. Her var det. Rom 3, 25. Fra 24. Being justified freely by his grace through the redemption til endurløysingina, til endurkjeipingina, that is in Christ Jesus. Jesus har kjept okkur attur fra syndene. Så vi mistu samfellet ved God, orsaka okkara synd, og Satan kom inn, og God kunne ikke langer være okkara feir, tog at samfellet var brått God høylaver vårt, og samfellet var brått ved God, men Jesus kom og gjør det sottargjer. Han bygde brunna atter til Guds, visende deia og opprørsna Golgata krosset. Halleluja. Through the redemption that is in Christ Jesus, whom God hath set forth to be a propitiation through faith in his blood. Jøgnum trygg og hans blau. Så at Jesu blau ta ver at jøgnum trygg og blau hans jøgnum. Tu farsta jøgnum trygg, så du ta ver utløst, ta ver aktivera, ta du trust av det. Du høyrer det, og du sørst er god til å give det, og det er så. Ta du trust du, ta kjem det til du. Ta ver det aktivera. Rom 3:23. Det allir hava synda og kommet til korst av Guds stort. Verande rattvusgjørder utan virle av nøye hansara, jøgnun endurløysingina som i Kristi Jesus. Kvann, det vil si Jesus Kristus, kvann God hever sett fram til å være en firebøting. Jøgnun trygg var blau hansara. En firebøting, det at God gjer bøtur, God gjer baut, fyrir synd okkara. Det betalningur, det opprattan. God opprattar okkara skuld, men det jøgnun trygg av Jesu blau. Jesu blau givet, men du måst trygg av det, og ta du gjerst, til aktiverast til ivet ut liv, og til tunna syndi vera vaskajar, til vera rattvusgjørdur, til vera vaskavur, endurkjeptur. Halleluja. Og hva hender? Jo, Jesu blau vera slett av det. Fyrra Petrus brev 8. Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers scattered throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia, elect according to the foreknowledge of God the Father, through sanctification of the Spirit, unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Grace unto you and peace be multiplied. Så vi vera sprinkla, vi vera aslett. Vi blau i Jesu Kristus. Halleluja. Aslett. Ta i suttje blau, ta vil leipa til. Så du ta i refsingen færen. Refsingen, kvui? Tui at. Det var nemlig å jøgnu Jesu deia, og at han uttalte sitt blau. At det var ta han tog okkara synd, okkara refsing og se. Det var her han gjør det da. Og hans blau betalningeren. Hans blau løysegjalde fyrir okkara synd. Halleluja. Hebrea brev 9. Vers 11. But Christ being come an high priest of good things to come,
by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building, neither by the blood of goats and calves, som I Gamla testamentet, tar gingu inn øyna fyrir året og vorst, vi blaunen av goitun og kolvun, but by his own blood. Hvat hansara blau? Til Guds blau. God hefur kjept til vi søgnun blaue. Jesu blau Guds blau. Halleluja. But by his own blood, he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. Det ikke bare entergjald, eller løysegjald. Det evigt entergjald, evigt løysegjald. Han vil kjept okkur frui. Halleluja. For if the blood of bulls and of goats and the ashes of an heifer, sprinkling the unclean, sanctifieth to the purifying of the flesh, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, without spot, sier du? Akkurat som påskalambi I Gamla testamentet, det skulle være utan blett, utan lyte, utan synd. Han var utan synd. Tøy kunde han særa blau. Tøy var han særa luiv. Og en opprattan, tøy var han syndafruir, tøy han døye. Tøy måtte ligge man. Han var syndafruir. Og syndafruir. Halleluja. Han bær bort okkara synd. Takk og lov. Han ble gjørdur til tunna synd. Halleluja. Purge your conscience from dead works to serve the living God. Halleluja. Johannes 8:29. The next day John seeth Jesus coming unto him, and saith, Behold the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Halleluja. Testamentet var stifta, vorst du. Ta okkara testament stiftare døye. Sart du, og testamentet det som du skal få jøkken deian tjønnen øren. Ja. Hebreabrev 9:16. For where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. For a testament is of force after men are dead. Sart du, han måtte dodja. Han måtte dodja fyrir a kjeipa okkun. Det som han sier at utan at kvøydekotten fettler jørn og døyr, vil det være en ønsmalt. Men det fettler jørn og døyr, det døyr du vorst, så blir det fram avvøkst. Og til det han taler seg sjálvan, han måtte dodja fyrir a kjeipa okkun. Han stifta I ta nutja testamenti og I blau I hansara, det sier han, tøydar autu sustu kvöldmåltøyna. Han sier kærlikren omboa ta nutja blaue, ta nutja testamenti og I blau hansara. Nutja testamenti og I blau hansara. Halleluja. Takk og lov. Ja. And almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood is no remission. Utan uthellinga blau ongin endurgeving, finns det ongin endurgeving, fyrirgeving av syndun. Jesu blau måtte uthellast fyrir at God skulle kunna fyrirgeva okkar syndir, ikkje bara fyrirgeva der, men vaska der borstur. Halleluja. Vaska der borstur. Halleluja. 1. Johannes 8:6. If we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanseth us from all sin, fra allare synd. Men om vi gengur I ljósunum, og eins og han I ljósunum, hava vi samfellag hver vi annan, og blau Jesu Krists, her sier hina bøyblenar, bara Jesu blau, nei, det blau Jesu Krists, sonar hans
rønsar okkum fra allare synd. Halleluja. Takk og lov. Amen. Og på at det stendet skriva i åpenberingene 8, vers 6, vers 5. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us, and washed us from our sins in his own blood. Washed us, vaska okkum fra okkara syndum, og i sunun egna blaue. Halleluja. Amen. Aftur stendur skriva i åpenberingene 5:9. Det er sangur lamsins, det er prusa lampen. And they sung a new song, saying, Thou art worthy to take the book, and to open the seals thereof. For thou wast slain, and hast redeemed us to God by thy blood. Hevurst endurkjept okkum til Guds, vi tøynun blaue. Halleluja. Til det som vi kjept okkum, ikke anna kan kjeipa det. Du har ongan chans vi tunne gauhøyt, tunne bønnen, tunne fastu, tunne almusun, tunne pylagrumsferun, du kan ganga telja beter, knela og bia fægvar og knela attur, og ganga færa grulvandi oppa til trappen og i Petkirchen, eller hva du finner på. Du færst i helvete, hvis du ikke trorst av Jesu blau. Vender og trorst av Jesus, og ta Jesus blau kjemmer i det, så vaskast bort alt synd, og du samviska vil røyn. Du vil rønnsauer. Du vil rønnsauer. Fra deg verskon til at henne inn livande gode som vi lauser her i Hebreabrev 9, Janne. Hebreabrev 9, 14. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience, så at Jesu blau rønsar okkara samvisko. Fra deg verskon, hvis du har ringa samvisko, så lever du til å fenga av deion verskon. Du strøyist ved å gjøre godt, men du klarar ikke, du gjørst ditt besta, så fettelt du atter synd, du er ganske erst, fenga av synd ta. Men ta du er kommet under Jesu blau, vaskavur, så er du frøyur. Ikke til å synda, men til at, og da får du holde andan ute, da får du kraft, du får sigeren iver og en synda løyve, du kommer ikke langra liv ui og en synda løyve, det gjør du ikke som kristen. Det gjør ikke som frelstor. Nei. Så lever du frøyur. Så er det du en samviska vil rønsa fra degen verskon. Du lever ikke til løyve degen verskon. Du er ikke en synda trælur. Nei, du er frelstor til at tenne en livande gode. Du er ikke til troan, til mål, være nu at tjene gode, henne livande gode. Amen. Du sier, hvis Jesus er en evig personer, vis man han så i Gamla testamentet? Ja, og i personen om Josva. Josva var han som lødde Israelsfolk inn i det lovige landet. Halleluja. Og Josva merker Jehova frelser. Og det merker Jesus øysene. Begge Jesus og Josva kommer fra Jehoshua. Jeho er fra Jehova, og Shua merker frelsa. Og Hebreabrev 4:8 i King James kallar Josva for Jesus. For if Jesus had given them rest, then would he afterward have spoken of another day. Biblia brøyta hatta til Josva. Men griskumanuskriptene sier Jesus. Til ta vær Josva vær en profetisk firmynd om Jesus. Ta vær han. Så skal vi vise der Krist i Gamla testamentet. Ja, men han er så Daniel 25. Know therefore and understand that from the going forth of the commandment to restore and to build Jerusalem unto Messiah the Prince. At hebraist Messiah merker Kristus.
Så at du hever Jesus og Josva, og du hever Kristus og Messia. Du hever Jesus Krist og Gamla testamentet. Gjør så vel. Jesus i Daniels bok 3:25 som sonur Guds. And the form of the fourth is like the Son of God. Jesus i årtøkken 30, vers 4. Who hath ascended up into heaven, or descended? Who hath gathered the wind in his fists? Who hath bound the waters in a garment? Who hath established all the ends of the earth? What is his name? And what is his son's name, if thou canst tell? His name is Jehovah, and his son's name is Jesus Christ. I can tell. Jesus i Josva bok, kapitel 5, vers 13 og 14. And it came to pass, when Joshua was by Jericho, that he lifted up his eyes and looked, and behold, there stood a man over against him with his sword drawn in his hand. And Joshua went unto him and said unto him, Art thou for us, or for our adversaries? And he said, Nay, but as captain of the host of the Lord am I now come. And Joshua fell on his face to the earth, and did worship, and said unto him, What saith my Lord unto his servant? Hette Jesus. Hette mever, hette menneskesonen, hette soner Guds, kommen nyer ur himmelen, nyer til gjerrar. Han Herre herligane, captain of the host of the Lord. Vet du hva host of the Lord til alle ønklaner? Til han som iver øtlen ønklen. Han iver øtlen ønklen. Ja, men han haksti av ønklen til Mikael og Gabriel, til erske ønklar, men til øyn som iver dem, til øyn som stjøtna dem øtlen til Herren Jesus Kristus, til Herre herligane, Herren Jesus Kristus. Hette Herren sjálfur som kom her, til han slipper å tilby han. Var det en angel, så har angelen sagt, ikke tilby meg, tilby God, men Josva slapp å tilby hentan. Hetta var God kommende kjøttet, Jesus Kristus, in evige øyne og sanne. Om pregg at det ikke var en angel som kom til Josva, så skal jeg lese for der åpenberingen 22, vers 8. And I, John, saw these things and heard them. And when I had heard and seen, I fell down to worship before the feet of the angel, which shewed me these things. Then saith he unto me, See thou do it not, for I am thy fellow servant, önglarir okkara samtjenarar, and of thy brethren the prophets, and of them which keep the sayings of this book. Worship God. Her har vi skriva Judges 13:16 til øyra vera Joshua. Joshua 13:16. Til her og han tilbyr God, altså til Joshua 13:16, han tilbyr God, og vi slipper ikke tilby ønglar. Så at han som kom til Josva var ikke en angel, men det var Herren sjálfur, Jesus Kristus. Bare dere nevner til at vi tås ikke om reinkarnasjon på nekra måte. Vi tås om profetiske firemynter. Vi tås også om til at Herren gjev seg til skjøntar. Han kommer nyer ur hinne. Han var i eldsovnen vid Daniel. Ja. Han var i eldsovnen vid Daniel. Ja. The form of the fourth is like the Son of God. Hatta var Jesus Kristus som kom og gav seg til skjøntar her. Og sammen vi Shadrach, Meshach og Abednego og Daniel. Det var Jesus Kristus som kom nyer her. Han en evig personer. Det hva han En løyde tja
goddømnen, gode feir, gode sine og gode heilige anda til at har alle steder nærværende. Tja Johannes 3:13 stendur, Jesus sier dette med han gjør, and no man hath ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man, which is in heaven. Sier Jesus med han gjør. Han gjør, han sier ongen mævur hevur stig nir, når stig opp til himmels, utan han som kom nir fra himne. Jesus kom nir fra himne, og han stigen opp til himmels. Enn ta menneskesåneren som ui himne. Menneskesåneren ui himne. Men ta sier han ta, så han vil være, selv om han gjør, kom nir her, så vær han òsne ui himne, til ui himmelen alt evigt. Ezekiel sa Jesus, Ezekiel 8. And above the firmament that was over their heads was the likeness of a throne, han ser hasette Guds, as the appearance of a sapphire stone. And upon the likeness of the throne was the likeness as the appearance of a man above upon it. Her som mæveren Jesus, menneskesåneren i himlen. Salmer 2:12. Kiss the Son, lest he be angry, and ye perish from the way, when his wrath is kindled but a little. Blessed are they that put their trust in him, the Son, Jesus Christ. Gjør vel. Og Jesus her, fyrir Salme 2 òsne. The kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together, against the Lord and against his anointed, saying. Så heter en profetisk salmur framtøyna at allir heimeren fer i møte Israel. Tar fer i møte Herran og i møte salva i hansara. Antikrist, ta Jesus kom natter. Ta virre krutskjær. Tar fer i møte Herran og salva i hansara. Tja Jesaja stendur hetta. Jesaja 45, vers 21. Who hath told it from that time? Have not I the Lord? And there is no God beside me, a just God and a Saviour, ein frelsare. There is none beside me. Look unto me, and be ye saved, all the ends of the earth. For I am God, and there is none else. Så sier han, I have sworn, hver I? To God. I am God, there is none else. I have sworn, so I God. I have sworn by myself, and the word is gone out of my mouth in righteousness, and shall not return, that unto me, hver me? God. Men me òsne Jesus. Så hadde her i Filippebrevene 2:20 stendur hetta, at hvert knæ skal bodja seg fyrir navnet Jesus her. Hvert knæ. Og her sier God at that unto me every knee shall bow and every tongue swear. Og hadde vittna til Filipperbrev 2:20. Her som hatt stendur Jesus. Så god Jesus, og Jesus god. Gjør så vel. Vi leser Filipperbrev 2:9-20. Wherefore God, til god feir, also hath highly exalted him til Jesus, good son, and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and things in earth and things under the earth.
Så her har vi skrivet Jesaja 45, 23, til hitt verset vi siterer av Johanne. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Jesus ikke bare Herre, men han Herren. 4 Korint 12, 3. Wherefore I give you to understand that no man speaking by the Spirit of God calleth Jesus accursed, and that no man can say that Jesus is the Lord. Start with the stendur der. Jesus is the Lord. Det hva han Jesus Herren. Yeah. But by the Holy Ghost. Han som sier til han har en åpenbering av hvor Jesus at han god. Det ikke her vi sagt at han god feir. Nei, han god soneren. Han bæg sonur Guds, han sonur feirsens, men til tar han kom til gjerrar, til tar året gjørdest kjøtt og dvaldest okkar mittlun, og vi sko av dord hansara. Til her han sonur Guds, til her han menneskesoneren, tar han var giten og i luvmaur Mario. Han sonur hennara, til han menneskesoneren, og så var her han identifiserar seg vid mannaatna, men han og til annet sted òsne sonur Guds, men han òsne sjálvaste God. Han like avgjør som God, så langt som God har vært til, og God har alltid vært til. Like langt har Jesus Kristus vært til, han har alltid vært til. Alltid. Genesis 8, 26. And God said, let us make man in our image. Hva hvor oss God sier, let dem okkon. God ikke øyn, God trutjer. Feiren, soneren og halvjanten. Rett, blått og gull. Til god, til feiren, soneren og halvjanten. Ja. Og God skapar mann og i sin egne mynd. Let us make man in our image. God en tro i øynt, og så skapar han mannen. Og i Genesis 2, her stendur, and the Lord God formed the man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. The dust of the ground til líkam hansara, the breath of God in his the breath of life til ande mansins, og så hev du sal mansins. Her hev du líkam, anda og sal. Her hev du tan trúøynda mannen, tan trúøyndu menneskuna, anda, sal og líkam og i menneskene. Skapte Guds mynd som en trúøynd. Trúi og i øynun, ande, sal og líkam og i øynun. Og God feir sonur og halde ande og i øynun. In av Jesus Kristus, han i Zakaria bok, kapitel 3, vers 8. Hear now, O Joshua the high priest, thou and thy fellows that sit before thee. For they are men wondered at. For behold, I will bring forth my servant, the branch. Hatt Jesus. Tjener i Herrans grøynen som vaks fram av Usai raud til Jesus Kristus. Jesus Kristus i Jesaja 11, 8 og 2. And there shall come forth a rod out of the stem of Jesse, Usai raud, and a branch shall grow out of his roots. Atter branch. Sagt hun stendur ved stauren her. Til du har et navn fra Jesus, så skriver man det ved stauren, sagt det. And the spirit of the Lord shall rest upon him, the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and might,
the spirit of knowledge and of the fear of the Lord. Tjei andar, andi Herrans, andi visdoms og vits, andi ras og kraftar, andi kunnskapar og ötta Herrans, tjei tilsammans. At hinn tjei andar Guds. Heile anden som kom iver grøynina, iver Jesus, da han ble døptur, til kraft, til å gjøre undergjerer. Halleluja. Amen. Jesus sjálvandi i hasangenen, tvørstur jøgn. Because of the savor of thy good ointments, thy name is as ointment poured forth. Det prøysansar av navnet. Hva det for navn som som olje helt ut? Det Jesu Kristi navn. I am the rose of Sharon and the lily of the valleys. Hatt Jesus. Han her. Han her. Ja. Ja. O my dove, that art in the clefts of the rock. Hvor kletteren? Jesus. Digvan halai anden ui klivun klettarens. Her som kletteren var kloven, hver det, og Golgata krosset. Her som Jesus var stundjen, og vatn og blau rann ut. Ta vatn hans frelsande blau. Nei, ta vatn hans halai anden, og blau hans frelsande blau. Så halai anden, han ui klivun klettarens. Ja, her fløyer han ut. Ta du først ut av Golgata, høyrer Golgata båskapen om til Jesus døy for det. Og drekker han båskapen til han realiteten inn. Ta først du, halai anden. Til her han han gøymer seg her, han ui klivun klettarens. Halleluja. Det forteller jeg her. My beloved is white and ruddy. The chiefest among 10,000, han ber av 20,000. His head is as the most fine gold. His locks are bushy and black as a raven. Han svart hår. Hans lockar buskutter og svarter som en ravner. Men han kvitur og han reddligur. Han reidamtur. Og han ber av 20,000. Altså han hin høvus, hin eal 20,000. He is altogether lovely. Han fullkomlig indesligur.